Ja. Ja, Torbjørn Øymark. Jeg leder av Kittel Jæger- og Fiskeforening og har mye interesse innenfor de feltene her. Og en del så kjenner jeg naturen ganske godt i området. Det dere må huske på, det er at Storfjord er en ganske belastet kommune med naturinngrep i utgangspunktet. Og mye av de naturinngrepene har Troms Kraft stått for. Og en del av de naturinngrepene som ble gjort var brutal. Virkelig brutal. I min tanke så er for eksempel den reguleringen dere har gjort og gjør med av Godavatnet noe av det mest brutale naturinngrepet som jeg har sett. Så dere har det med. Det andre dere har med, for oss som jobber med elven og med den delen, også Singaldalen og sånne ting, det er at dere har ikke fulgt opp konsesjonsvilkårene som dere har hatt i de årene som har vært. Og nå snakker jeg ikke om den siste perioden med vi hadde mye kjempet mot Gyro, men før det også, så fulgte dere ikke opp konsesjonsvilkårene sånn som de var. Og det har dere mot dere nå. Så dere må, det er en tung jobb for dere å virkelig overbevise nå at det dere kommer med her, det skal redde opp. Derfor tror jeg at dere skal ha sett mer på helhetlige belastninger. Og kan man gjøre noe sånn, for eksempel? For eksempel, hvis dere tar det området dere hadde like nord for inngangen til Lavkadalen, som ikke er det aller verste området, for å si det sånn, for å bygge vindmøller på. Så burde dere også sett, ja, kunne vi samtidig, når først Lavkadalen er belastet, og det er mulig å ta ut mer kraft av vannkraft i Lavkadalen, som dere ikke tar ut i dag, for dere synes det er for dyrt. Det kunne dere tatt ut. Dere kunne ha kommet og fortelt at hvis vi bygger det der, så kan vi også gjøre noe med regulering av Godavatnet, sånn at det blir trivelig igjen å gå inn i området som det er.